President. I en turbulent tid hvor mange land i Europa opplever gjelds- og jobbkrise i kjølvannet av finanskrisen, kan vi glede oss over at det fortsatt går bra i Norge. Vi har et bedre utgangspunkt enn de fleste land. Norge kommer godt ut av globaliseringen gjennom gode priser på mange av våre eksportvarer og lave priser på importen. Vi har store oljeinntekter, et fleksibelt arbeids- og næringsliv og velutviklede velferdsreformer. Det er grunn til å tro at Norge og våre arbeidsplasser ikke vil bli rammet på samme måte som i mange andre land. Samtidig er ikke himmelen skyfri. Når veksten i våre viktigste markeder uteblir, synker etterspørselen etter varene fra våre eksportbedrifter. Økte kostnader og sterkere krone svekker arbeidsplassene ytterligere. Sentralbanksjef Svein Gjedrem har beskrevet konsekvensene. Ifølge Gjedrem kan, sitat, Norge miste hele industrigrener på grunn av økte kostnader og svekket konkurranseevne, sitat slutt. Dette vil selvsagt ramme hardt i lokalsamfunn som er ensidig avhengig av denne industrien. Norge har mange eksempler på vellykket omstilling i næringslivet. Samtidig er det bekymringsfullt at både norske og internasjonale undersøkelser viser at vi har mistet innovasjonsevne de senere år. Utfordringen i offentlig sektor er ikke mindre. I 4 år var retorikken at det skal ikke stå på penga, og suksessen ble målt i pengebruk og ikke i resultater. Konsekvensen er en kraftig vekst i offentlige utgifter uten at man kan vise til tilsvarende forbedring i tjenestene. Igjen advarer sentralbanksjefen, som på en konferanse i Stavanger trakk paralleller til Spanias pengebruk på 1600-tallet. Og som Gjedrem sa, Spania brukte flere hundre år på å hente seg inn. Det er mange som tegner dystre bilder. Samtidig er det mange som, i hvert fall noen, som slår seg på brystet og mener at hele verden egentlig burde få voksenopplæring av den norske rødgrønne regjeringen. Jeg mener det er like ødeleggende å la seg forlede av dommedagsprofetene som å la seg blende av egen suksess. Jeg mener det er grunn til å være optimistisk på Norges vegne, dersom vi makter å bruke vårt handlingsrom til å legge om politikken. Vi må ha klare ambisjoner og tydelige strategier for utviklingen av en konkurransedyktig og kunnskapsbasert økonomi. Men da må vi vise vilje til å investere i kunnskap og forskning, og legge til rette for innovasjon og nyskaping. La meg understreke at det er ikke noen motsetning mellom kunnskapsbedrifter og moderne industri. Tvert imot så ser vi at mange av de industribedriftene som lykkes, nettopp har investert tungt i ny teknologi og kunnskap. Derfor så foreslår vi i revidert nasjonalbudsjett å satse mer på SkatteFUNN og bedre avskrivningsregler for maskiner. Det vil kunne lette omstillingen og trygge mange arbeidsplasser. Vi vil bedre ordningen for bedriftsintern opplæring, fordi vi mener at det er viktig at bedriftene investerer i sine ansatte. Vi foreslår økte investeringer i kunnskap og etablering av et miljøteknologifond på 5 milliarder kroner. Revidert nasjonalbudsjett er ikke arena for alle omkamper. Samtidig mener vi at regjeringen burde ha brukt denne anledningen til å legge om politikken. Finansministeren har varslet i mange anledninger at tiden er inne til å redusere veksten i de offentlige utgiftene. Økte utbytter og bedre skatteinngang gjør at oljepengebruken de siste månedene har gått ned. Samtidig har budsjettets ekspansivitet gått opp. Det ville ha lettet regjeringens arbeid dersom politikkomleggingen hadde startet nå og ikke blitt utsatt til 2011. Jo lenger man velger å skyve på de vanskelige valgene, jo tøffere blir de. Høyre reduserer derfor oljepengebruken med 2,6 milliarder kroner i forhold til regjeringens forslag. Samtidig så lanserer vi en serie reformer som vil bidra til økt handlingsrom i årene som kommer. Jeg tror ikke på velferdskutt i Norge, men jeg er overbevist om at vi må trygge fundamentet for velferden.
En bærekraftig velferd må bygge på den enkle konservative erkjennelsen om at verdiene må skapes før de kan brukes. I årene som kommer, så må veksten i de offentlige utgiftene bremses. Da blir utfordringen å få mer ut av de velferdskronene vi allerede har. Det vil kreve at man legger bort dogmatismen og åpner for praktiske løsninger som gjør at oppgavene blir løst, og at vi kan sikre større konkurranse om utførelsen av offentlige oppgaver. Og la meg bare nevne 2 enkle eksempler. Man kan legge til rette for såkalt nøytral moms i staten og helseforetakene. Det vil gjøre at også private kan konkurrere på like vilkår i forhold til offentlige varer og tjenester. Vi vil bruke offentlig-privat samarbeid og en pragmatisk holdning til hvem som utfører oppgavene. Bare for få uker siden så fikk vi et nytt eksempel hvor regjeringen velger dogmatisme og ideologi fremfor praktiske løsninger ved at man i redselen for at private skulle stå som byggherre for omsorgsboliger, også satte ned foten for at boligbyggelag skulle kunne være byggherre for byggingen av omsorgsboliger. Konsekvensen blir jo at det færre som konkurrerer om oppdragene, det blir mindre innovasjon, mindre konkurranse og en fare for at også kostnadene vil gå opp. Og Norge er overadministrert. Tiden er kommet for reformer som flytter ressurser fra administrasjon til tjenester. Vi trenger ikke en skog av tilsyn og direktorater som langt på vei gjør det samme. Og vi kan heller ikke fortsette å ansette flere når det kommer nye oppgaver, uten at vi samtidig ser om andre oppgaver kan prioriteres ned. Og det er mulig å få det til. I går så kunne Dagens Næringsliv, nettutgaven, fortelle at Lånekassen har redusert sine administrative utgifter med 20%. Lånekassen har redusert bemanningen med 70 årsverk, halvert saksbehandlingstiden og redusert antall telefonhenvendelser fra 1,5 millioner til 500 000. Og som sjefen i Lånekassen sier, at kan vi med et budsjett på 300 millioner kroner spare 50 millioner kroner, ja, men herregud, tenk på hva de store etatene kan spare. President, det er mulig. Man reduserer antall årsverk samtidig som man har halvert saksbehandlingstiden. Tjenestene blir bedre samtidig som kostnadene har gått ned. Det er et godt eksempel på at det er mulig å redusere de offentlige utgiftene og samtidig ivareta tjenestene til befolkningen. Mange mener at revidert nasjonalbudsjett er blitt et langt gjesp. Høringene i komiteen vitnet heller ikke om den store interessen. Finanskomiteen hadde lagt opp til 2 lange dager med høring, og vi avsluttet første dag før lunsj. Ja, LO mente at det var tilstrekkelig å sende ut en pressemelding, og andre organisasjoner, de mente at det åpenbart ikke nyttet allikevel å møte opp i finanskomiteen. Jeg mener at vi må ta den situasjonen på alvor. Når så viktige samfunnsaktører ikke finner det interessant og nyttig å møte opp i Stortinget. Dette var dagen etter at sentralbanksjefen hadde tegnet et bilde, et fremtidsbilde, hvor Norge kan miste hele industrigrener. Og da fant hverken Norsk Industri eller LO det verdt å møte opp i finanskomiteen for å diskutere strategier for hvordan vi kan trygge arbeidsplassene i årene som kommer. Jeg mener, at det er en betydelig utfordring for dette hus, og det kan være et tegn på at mange samfunnsaktører heller finner veien til de lukkede rom i departementer, fremfor å møte Stortinget til en åpen debatt og diskusjon om strategien fremover. I innstillingen så legger Høyre frem våre forslag til en politikkomlegging for å skape en bærekraftig velferd, for å trygge jobbene, og med dette så tar jeg opp Høyres forslag. Da har representanten tatt opp de forslag han selv omtalte. Det blir åpnet for adgang til replikkordskifte. Første replikant er representanten Thomas Breen, deretter representanten Inga Marte Thorkildsen. Breen, vær så god. Tidligere så har jeg vært, selv om jeg har vært uenig i innhold, så er det stort på at Høyre har ført en ansvarlig økonomisk politikk. Det kan jeg dessverre ikke gjøre lenger, og grunnen til det er at vi ser nå konsekvenser ute i Europa for en
som har kommet som en konsekvens av uansvarlig økonomisk politikk, og fordi mange av Høyre sine innsparingsforslag ikke har synliggjort inndekning, eller man kan forstå hvordan man klarer å spare inn de pengene. Jeg kan kort nevne 600 millioner kroner i forhold til overføring til jordbruket. Nå har vi akkurat inngått en ny jordbruksavtale. Det vil i så fall betyde en tilsidesetting av den avtalen, og det er altså ikke realistisk. Hvorfor har Høyre nå begynt å gjøre som Frp, nemlig å budsjettere med utgiftskutt som ikke er synliggjort, eller som ikke er gjennomførbar? Og vil vi nå få se at Høyre nærmer seg også Frp på andre politiske områder, selv om man tilsynelatende har en uenighet på handlingsregelen? Sanner, vær så god. President, jeg tror at representanten Thomas Breen og Arbeiderpartiet skal få en tung jobb hvis man skal forsøke å overbevise norske velgere om at Høyre fører en uansvarlig økonomisk politikk. Det tror jeg blir en meget krevende oppgave. Jeg tror at Arbeiderpartiet har tilstrekkelig med egne utfordringer om man skulle bruke anledningen til å forsøke å overbevise norske velgere om at vi er uansvarlige. Alle som har fulgt Høyres historie fra Kåre Willoch, vår egen regjering fra 2001 til 2005, hvor vi ryddet opp i norsk økonomi og sørget for at Arbeiderpartiet kunne komme til dekket bord, som Dagsavisen skrev, vet at Høyre fører en ansvarlig politikk. Det gjør vi også i revidert nasjonalbudsjett, hvor vi dekker inn våre påplussinger og også reduserer oljepengebruken med 2,6 milliarder. Og når vi reduserer landbruksoppføringen med 600 millioner, det er jo ikke sånn at Landbruksdepartementets kasse er tom. Det er ikke slik man betalte ut alt 1. januar, og at det ikke er mer penger. Det er et budsjett på 13 milliarder kroner, og da er det rom for å redusere overføringen med 600 millioner kroner. Det er en ansvarlig politikk både for landbruk og norsk økonomi. Neste replikant er representanten Inga Marte Thorkildsen, deretter representanten Per Olaf Lundteigen. Thorkildsen, vær så god. President, jeg er glad for at representanten Sanner tok utgangspunkt i situasjonen i Europa. Det er en veldig alvorlig situasjon vi nå står oppe i, og det kan være fristende å starte med å spørre om representanten Sanner er blant de 60% av Høyres velgere som nå mener at det er bra at vi står utenfor EU, og at det kan være en fordel noen ganger å være et annerledesland, og at ikke vi er en del av eurosamarbeidet. Men jeg har lyst til å gå videre ved å spørre om representanten Sanner også har fått med seg dokumentasjon som har kommet i form av en bok som heter The Spirit Level, Why Equality is Better for Everyone. Den handler om hvordan små sosiale forskjeller i land er best i forhold til helsa i befolkningen, for alle, ikke bare de som er nederst på stigen. Hvordan det skaper mindre kriminalitet, hvordan det skaper lengre levealder for alle. Det skaper større kreativitet, bedre innovasjonsevne, blant annet i økonomien. Kort sagt, på alle punkter så er det bedre å ha små sosiale forskjeller. Vil representanten Sanner stille seg bak en sånn politikk? Sanner? President, svaret på det er ja. Det har Høyre gjort gjennom hele vår historie. Så har vi vært en av byggmesterne for det norske velferdssamfunnet. Og jeg er enig i at det har en verdi å ikke ha for store sosiale forskjeller i et land. Derfor har vi alltid vært opptatt av at man skal løfte gulvet fremfor å holde folk igjen. Derfor så bidrar vi til med tiltak i våre også budsjetter for at folk skal komme raskere tilbake i arbeid. Og jeg er enig i at et samfunn som ikke har for store sosiale forskjeller er en styrke. Vi er tilhengere av den nordiske modellen, men da må også representanten Thorkildsen huske på at en viktig del av den nordiske modellen er også et fleksibelt arbeids- og næringsliv. Det er jo ikke slik at den nordiske modellen bare består av velferdsordninger. En viktig forutsetning er at man har fleksibelt arbeids- og næringsliv, og man legger til rette for jobbskapere, for gründere, for innovasjon, for bedrifter. Det er en viktig forutsetning i den nordiske modellen, og den har Høyre alltid vært en helhjertet forsvarer av. Neste replikant er representanten Per Olaf Lundteigen. Lundteigen, vær så god. President, sjelden har jeg hørt at en inndekning fra Høyre i forhold til jordbruket ikke skal få konsekvenser for de utøverne som er. Sjelden har jeg hørt et utsagn som altså er så uansvarlig fra denne talerstolen. Det som jeg ba om ordet i replikken for, det er Sanners inngang på at hele industrigreiner kan gå tapt, jamfør sentralbanksjef Fjedrem, og ønsker fra Høyre om å legge bort dogmatismen
Ja, president, det er sentralt. Vil Høyre da legge bort dogmatismen i forhold til satsing på næringsnøytralitet, slik at vi altså kan foredle de naturressurser vi har, fornybare naturressurser, treforedling og fisk, ut ifra konkurranseforholdene, og sette inn nødvendige tiltak slik at det skjer? Sanner, vær så god. Den siste regjering som brukte begrepet næringsnøytralitet, var Stoltenberg I-regjeringen. Vår regjering brukte ikke begrepet næringsnøytralitet. Høyre mener heller ikke at næringsnøytralitet er et mantra, eller at vi har en dogmatisk holdning overfor det. Tvert imot så legger vi til rette for veldig mange av de industrigrenene hvor Norge har et spesielt fortrinn. Det gjelder den maritime næringen, hvor vi har vært sterkt tilhengere av gode skatteordninger. Det gjelder innenfor skogbruket, hvor vi også legger til rette innenfor bioteknologi. Jeg tror vi må være opptatt av å skape gode rammebetingelser for hele næringslivet vårt, samtidig som vi også tar inn over oss at Norge har noen komparative fortrinn, noen fordeler som vi skal bygge videre på. Og jeg er glad for, hvis også Lundteigen tar på alvor, at vi står i fare for å kunne miste deler av vår industri. Da må vi satse på innovasjon og nyskaping, sørge for at vi får en bærekraftig velferd i Norge.